Akkurat dette navnet som har en gjennomsnittsalder på 32 år, er dette navnet som er mest likt navnet til meg og min tvilling. Ja, ja, jeg skjønner at det er et gjennomsnitt, og at det kan ligge noen over og noen under. Og dessuten så bruker de tiltalsnavn i Sverige som ikke inkluderer alle personer, så derfor så er det kanskje ikke helt riktig å kalle dette gjennomsnittet, men sånn cirka da. Nei, for meg så høres det ut som at tiltalsnavn er dette navnet du ønsker å bruke når andre snakker dere. Og derfor så inkluderer det vel kanskje ikke alle personer, og heller ikke alle navn til hver enkelt person. Fordi hvis du har et spesifikt navn du ønsker å bruke når andre snakker dere, så registrerer du ikke begge navna kanskje. Og dessuten så er det ikke sikkert at alle registrerer sånn fjasseri. Ja, og denne gjennomsnittsalderen for disse navnene Angelica og Angelina, som jeg snakket om tidligere, var basert på hvor mange mennesker som har disse navnene som tiltalsnavn.